Det var en pura vanligur dagur I Mumidalen, men høytur og sera svøvnligur sommardavur. Är det tjejligt? Ja, hur händer onkan något spännande långkol? Nej, allt så geransligt. Vi skulle ganska färna länka utför. Mumriker häppen. Han fjackar alla veteren. Men til sannelig ikke tog leidler av Mumidalen. Ja, men kvoi fært og så? Jeg kjenner bare av meg at dette må jeg gjøre av. Kanskje nøyest til å være sinte borster igjen, så er rettelig så ikke så underfulle dalen her. Svass og tvatt. Her kommer dere. Hvor det som løkne mæveren? En brass med kakka. God dag, Tut. God dag. Dette av Mumidalen? Ja. Leita til etter noen som bor her I dalen? Ja, en har Mumipapa, og så leita en jauar. Kjenner ditt han? Og han pappen min. Så fralukt. Jeg skiljer lämna till vi tåsa vi med. Jeg kommer til bare ved Sindalion tøyenden har Mumipapa. Jo, harskbaroner ikke langer. Hvor han? Kjenner din ikke skylman til gjøre? Og I herlands navnet. Kjenner du han? Nei, jeg har ikke hørt navnet Grete. Vil du si at navnet harsk tikkun hatt av kjønn? Harskbaroner var han skilt med over til I satt av lye, men nei, jeg mener kjent av lye. Nei, jeg smerver. Jeg kan si at når vi måtte rannsake og kanna vel og vilja, og det etnast okna finna tiden, og det tok hun satt å si 5 år. De gjør nek håstag av en dag. Vi hadde skilt til å finne Mumipapa og avvisen særlig og årsøkken. Til nå så han eneste nulivande skilmøver og harskbaroner hei, og så satt eisen hans eneste arvinger. Arvinger? Tiden hadde alt her svart og bakvitt. Og jeg kan jo med at skilte mine være fullført og ta tiden av å skrive under alt kjølene. Hva harskagærer? En av okkara seinaste store harragøren som nu blir tiåra. Raksteren og røkten av gæren en stor skilta tja eieren. Skilta? Det herte skilter. Jeg har ivalest at gjøre ved å halda mitt egna Mumihus. Men det har jo jo mye gav med over. Her stod åkers ombuktfevnande landbuna. Jeg har ikke fratt som en løgnet av råda kall. Hei, kunne ikke lete omkran som ikke skilmer hentan harsk for alt som Nei, ikke tælinger om. Hva det baroner sagt? Bär med herr advokater. Hva vet du? Jag är inte snottig, jag vill bara säga att jag får säga en av Mumi-familjen. Skru at du bare sitter nye snåte. Och som man då? Ständ du her og sier at om ingen annan vil hava herragæren, så skal du teka han. Och vet kan vi tog timmar till? Allt du ska få bruka det. Ta för du var inte bara till han själv. Ta man vara avnäcka mer än növn och till ser ovanligt att näka skjuter för att jag kommer till arv. Farväl, tion. Vi til hørm om at dine vånsvidgen av åkken herre advokater. I at jeg helst ikke har sagt dette, men det kan vel være at jeg tykker kanskje ikke helt så bøyt ta sammen kjemer. Ha? Hese senaste 5 årene har ikke røkt av gæren, og her at jeg sikst at her spøker. Ha? Sett en spøkelse? Så sikst, og nekvas høvrig om I med stolda kjent og gatefor som hent av gæren og middelen år og der, og nu dittar angens her godt her langer. Ja, at jeg men samt ikke tespillet. Nu må du til skilja bedre Hvíta kanskje var klokt å si arve fra seg. Noe løgnlig pengehål og punnsle kommer? Angen veit hva fjellet som du tar med funa og gulven, eller lunden ikke om at hela. Hun rævrig. Hvordan ta? Her alt vakse vilt I flere år, og nu alt under greggue. Hun lydes mest en frumskåe. Frumskåe? En frumskåe? Ja, og det jau I koma hjemme. Som det spennende. Så? Helt du ikke mamma, pappa? Som du romantisk vinner frumskåe slottet? Et spøkelse vi længsbjøter og jattenklæv. Man har inte såna samma vid Mumi. Kunne vi ikke færre? Ja, kom nu!
Jeg vil vite om spøkelsen er skjønnelig. Börja nu. Fäll du. Jeg har vært av at her hei dama vel her. Vi så gör vi det. Hurra! Jeg vil bli Skatter! Nøyas harskbaroner. Er det meg det gikk så fjert? Det kunne vi ikke kvinne noen. Men vi kvullte og Johanne. Mumrikur visste hva han kjørte over etter Mumidalen. Ja, men gode snodde. Du kan saktans vänta vi nu om du vill. Du kan spara rotla alla vägen efter Mumidalen efter ångare tog. Er vi nå her? Ja, det också. Det är sannolikt inte helt lyd, ja. Men nu är jag vita vid spökelse och ötlund. Ja! Hurra! Jag såg till huset! Att de måste åsaka. Jag visste att du var så kvullte det. Hva gjør du annars her? Släpper att du katten på vägen, ja. Nej, här var den att här är allt blivit varje Också där är plomskov i en sig som heter Pöl. Han fastnade, släpp ikke! Kajra, snotte! Hjälp mig, Hjälp mig, snotte! Kajra, hurra! Jag vill släppa en tur då snart det bläddrar av. Kajra, nu har tid! Kajra! Nu börjar det upp! Oj, herrans navne. Detta är minsann inte småvis, hä? Er noen inne? Vi råpat och så i byrronchen. Utan några spökelse självande. Nämn inte så spökelsene. At de var harskbaron. Nu så löser han ut. Hon kommer efter mig, ja. Du över alltid ätna bittar. Det är inte vi så gärna jag haft att boka sånt som heter här med Mumihusen. Kan det komma nu? Ja, ja! Oi, hesen køkeren hei vi gaur haft heim i Mumihusen nun, ja. Er ungen? Haha. Ai. Punka som du frekor. Kom in! Lutla må ju snart att den här överkräkva sig samman. Så hva gjelder du til, snodde? Så jag hörde där täska och gnissa. Detta är för mak. Hörde du det? Ja, og hadde var først til Lutla må gjøre snorste den. Men hvor var det så? Jeg vet ikke, men vi kunne spørre, ja? Nej, jag vill inte veta för det här. Hvor ikke? Men damer och jag skönliga rötter, kom vi denna. Kom. Hva? Vad nu? Ikke, sånn gjen. Her er også løye. Hvorfor ta? Jo, jeg halte det at det krekva seg. Nej, det är så damer och...
Du skulle ikke være rotaspill, va? Hysj! Her har vi et lille Mui. Å, snart skal det dine. Jeg har funnet deg. Nu skal vi bare trykke. Hej, det alltid tar kräck på sig samman. Det var Hvíta. Ansett i sången til frøyrøyta. Röten attor. Hva er det så? Släpp deg om bort og herne. Prias man være og gjøre som hun sier. Vad är det som händer? Skulle det gå? Hver man pinna brenner vera her i huset nå. Det var sannelig gå tjeneste. Vi helt at jeg er som bøttene har funnet på noe utspill. Oj, var det lilla Mui? Hej, Mui. Oi, man har dotter nere sammen med sannsynne. Her! Vi blir så bensjen. Godt at du slapp så vel. Selv om jeg nå at jeg vet at det er pur onøyd av pension om det. Nettopp, ta upp til det vite at når sånn er kvar, det alt og løytla nekka kan hente meg. Jeg føler av meg at onkel er her. Så, her er du. Nei, ikke flere. Var det ikke du som bjerget åkken undan at dette nye gjør gulvet ved oss i himmelsåndjene? Vi vil at så feien slipper takka deg fyrt at du gjør det. Jeg røynte bare bjerga sånne. Jeg gjør det til skakke, Johanne. Det var ikke ved vilja. Jeg et han som skal reie. Så kløkk har vi ikke vært i 600 år, og jeg er ikke så reie. Nei, men jeg var eist jeg sin skakker. Om jeg skal si som jeg er. Det var godt. Men si meg, hvor er du så ikke bensjen nå? Jeg råkner nesten eisne vi at jeg er vært fra meg sjølven av rastle om jeg ikke er i hitt spøkelse før. Her er du? Ja, og jeg er noe Hvíta som ikke langt vil nutter ut igjen i åtju til å komme ned ved en rett om spøkelseskipet. Olvara? Og pappa kjente jeg eisne spøkelse til han var onkel, og jeg halte det var gode vinner. Pappa, du er sannelig heppen. Hvordan mener du? Jo, satt å sies, det det eneste spøkelse som etter her harskagere. Øtlig hinner Horven, svarte greive fikk bostønner vedra nått 1633, min elskede frurøyker for en dag og bare opperøyk. Men hvordan land gjør du så veldig ensomme til harskager? 200 år. Olvara? Ja, tyvärr. Och det fäller mig svårt. Men de är så väl gott andligt prat. Ui, helas navnet vil da så si at du ikke vil prate ved nekkeren 200 år. Men nu har vi lagt det ledet så att de har 2 dejlige løjede øyre atter. Så du tror seg ved et spøkelse? Nei, det Hvíta grev innan, og hun vil feine av onklene prate vi. Nej, du väl att prata vid spökelse. Värre tycken för hävn är vi i salarna. Eller 10 dejlige. Jeg hadde noen helst med tåsa vi med. Ha, hon bara tar sig vid onklar som inte har så näck innanför det. Bjør henne til tøvra. Hun kan også veta kaltan med. Ja, om dagen kan jeg sakta oss ut i hyttan. Nej, du kanst inte. Får jeg ikke? Här tår du inte. Jo, det tar jeg. Jeg halte ikke denne damer dagsløse.
Du nakkan se spøkelse alle som det, ja? Sjølva de ikke, du tar det og skjønlig. Helgens! Hei! Og så kan jeg helt være en grus. Hetta Føroyskt greive. Han har sina serheiter, men han var en rette merve. Han ser ut som en rette merve. Men hoksa seg, han sett seg ved først her i høyt at jeg sossa jo nek. Jeg husker vi når jeg gjør okkur vi etter. Ja, skal hetta være skile, slipper Mumi unga til å sova. Hatt vil det hemmor. Lagnuløtta narskast, og okkun tørvar størliga hjelptøyna. Kom beina vegin. Her da. Takk fyrir viner mun. Hesum kan han holdt hvis ikke stande møte. Her var nye. Det var snilt at dere nøyda hjelper jeg satt som blekk upp i rjannene. Ligg vi nu. Kvite de kunne jo lete hva det? Nu må det ta ju være flit at det kunne sende til vi få kjøttgjester. Og ta meg gæreren så jeg så happelig ut. Ja, innvitt ikkon for. Hei, lett jeg sjå jeg røyna til kun måte mer. Ikke dødt som snåtte. Før jeg sitter ditt her og gå etter av sted, vet ikke kun. Kom av sted, av sted! Hva? Hva hendte, mon pappa? Hva gjør det? Det var godt du komst. Så tek du en hånd og vi ikke okkom. Vi tar ur å gjøre. Fikk hva de fann i løvene. Nu kommer han. Jeg halte jo dama vel steg. Jeg må si at det er utrolig av nivånsviken. Hvor du talet la mui? Hatt det nøyeste spøkelse. Er ferien om at han ikke så hånalier? Jeg vet at konkur. Det må være genka. Nu ser lunden ut som en rattelig lundatte. Ja, vi hilt han å trønge til henne hjelpende håndkrevinna. Hun la i årakt. Det var sannelig han i omhugse. Ja, jeg må vikenga at han mest var pappa for jeg takka. Jeg her. Jeg så ikke noe annet være. Ja, det var eisen tøye på at han må være gamle venner av pappa. Olvara? Ja, og han er kommet her og hittat til. Pappa skriver til hans og ber han komme vid jokken. Papaslige spøkelsesbuen er så bra gammeldags. Pappa sier at han er eldre enn herskagærer og av kongeatt. Nei, hvordan ser det ut, lille mine? Du er seriøst nok. Jeg halte at han leiter etter der. Dyr. Hikk, her kjent av Hvíta grevinnan. Er du ikke glad vi sendte dette brevet, Mumi, mamma? Jo, det er visst. Og så avgjørte Mumi-familjen at leta spøkelsen og herskagær og fære høymatur i Mumidalen. Hva er det for fjeta nett at du må spøkelsen og herskagær? Hei, Beir, det ene som ikke tramper jøkken det gamle råttna gulvet. Hei, Bøten! Skum deg om! Nå sitter jeg ved Mumidal! Som han er underverkur.
Hitje. Jippi! Du skulle dit alltid en ondan boje til mer. Jeg skal gjøre okkur etande bøyna veien vi kommer heim. Jeg orker ikke genga noen. Så kan du rådla, mann! Heima i Mumidalen var allt som vant. Solen skøyn og luften var høyt og tung. Men nu var ikke som helt av være kjeiligt langur.